Hallo, hva skjer? Jeg er sliten og trøtt. Jeg vil bakken. Fortsatt. Jeg har ikke stått på brett siden i fjor, siden jeg jobber hver eneste dag. Så i dag er muligheten min til å filme, og nå er det masse puder ute. Så jeg gleder meg nå helt sinnssykt. Jeg har fått lov til GoPro, skal filme litt, kjøre litt puder. Dette blir helt trått, jeg gleder meg så faen. Vi skal prøve å laste opp litt mer jevnlig nå. Vi har vært veldig sløv. Vi har vært veldig sløve den siste tiden, så nå tenkte vi å starte litt mer på nytt igjen. Prøve å få liksom ordentlig content tilbake igjen. I hvert fall en gang i uka, kanskje to. Vi får se hva vi har tid til. Ja, da tenker jeg i hvert fall at jeg tenker å ha tilbake igjen. Så vi ses der. Vi går til andre siden, så det var ingen sol her. Det er bare sol på andre siden. Så stikker vi veldig bort dit og står litt på... Står litt der, så får vi kanskje noen bedre shots. Det var den her. Det er bra, tror jeg. Jep, det tror jeg også. Det blir ganske bra borte ved fugleleken her, altså disse kulene. Ja. Man må glede meg. Hæ? Man må glede meg. Shit. Holy. En hvitt, hvertfall. Fy faen. Oi, har du tatt som kjører? Hvem er det som jobber? Lars. Ja. Det frister bare å kjøre offroad. Holy fucking shit. Det går bra! Der var det ikke pudder! Det var ikke pudder der! Der var det ikke pudder! Det var rart! Jeg trodde det var pudder, kjørte jeg rett i en stein eller islumpen hva det var. Dette er så chill. Dette her er så chill. Jeg skal kjøre nå. Jeg må kjøre litt der, tror jeg. Ja. Vi kjører skogsløypa. Her vet du. Her var det trangt. Thank you.
Der var det et fucking smestup. Holy fucking shit. Den skal jeg ikke komme. Det var litt hardt her. Ok, la oss prøve å kjøre på den kulen her. Hoppe på den. Ser det bra ut her da? Her er det pudder! Pudder! Helvete! Her er det laksen, ja. Oi, fitte! Der er det laks, der er det kuler. Fuck. Skru da. Yes. Det er sykt veis. Jævlig skit. 360. Okay, en successful 360. That won't be a problem. And it's almost sunset now and I feel incredible. It's been a long day and I'm pretty tired right now. So I like it here, bitches. Fuck. So fucking beautiful out here, dude. Look at those people having fun. Oh shit. I'm sorry. Come up, dude. This is epic. Det her er livet. For sånn her skal det leves. Ok, vi kjører siden her. Ok, klar? Klar for litt fart? Helsike!